hjørnespark, og så det en heading som står rett ned, og det står 1-0 til Fredrikstad, og det lagets kaptein som går foran. Defensive tryggheten inn I laget. Sansara har lang avstand. Og se på den bra! Fredrikstads kaptein. Den treffer tverrleggeren. Fantastisk tilslag fra Netan Sansara. Hadde den sittet, så hadde det vært utvilsomt en kandidat til årets scoring. Dytte til høyre, velger å legge på første. Og her da, Gauset! Skuddet blir blokkert. Billegget klareres ut fra Sansara. Det brukbar retning gjør en god jobb. Godt jobb igjen av Haugen. Og Skålevik som får ballen. Bare så litt for å gi den på plass med en avgjørende inngripe. Sansara. Og Fredrikstad gode her, og spiller inn til Vestgaard. Vestgaard setter 2-1 for Fredrikstad. Og det jo kjempestrek fra Bengts hos Philip Vestgaard. Sesongen, og
sjansen nok til å få slå opp det inn. Slår inn også. Det dette brandmannskapet, Amin Nore blant de innlegget. Stoppet spill av Sansara. Dårlig slått, der har vi scoring for Fredrikstad. Og det kommer etter dødball, og det Netan Sansara. Av alle som sender Fredrikstad.